Når vi vokste opp som unger, jeg vokste opp på gard tett ved Sulasløyen. Fikk alltid beskjed, du går ikke ned til elva alene. Så vi hadde en veldig respekt for den. Sulasløyen er den mest vassrike elva på Vestlandet. Det gir jo utfordringer, og dessverre så har det skjedd noen drukningsulykker. I 1904 så skjedde det en tragisk ulykke her i Sandsfossen, og det var Viva Settle. Det var en ung tenåringsjente som var i lag med familien sin her. Hun var svigerinne til Victor Campbell. Han var godt trent, og det som skjedde var at Viva, hun sprang ned på fjellet her. Hun skulle hoppe fra et fjell til et annet her, så datt hun rett og slett ut i fossen. Campbell, som var til stades her, han hoppte uti etter henne. Og var nede, hadde så vidt tak i henne, men måtte komme opp igjen. Og etter det gjorde et nytt forsøk, og fikk tak i håret hennes. Da trodde han at han hadde greit å berge henne, men han kom opp til overflaten, så viste seg at hun hadde hatt parrykk på seg, og at hun dessverre forsvant ned i djupet og drukna. Hun ligger begroven oppe på gravplassen, rett og forbi oss her, og hviler der under en flott stor engel på gravsteinen hennes. Slik sett så er det også flere av disse engelskmennene som var her for fisking. De ble så sterkt knyttet til Suldan at de valgte senere å bli gravlagde her på Sand.